Dette er Olga. Olga er 14 år og lider av You Only Live Once-syndrom, eller YOLO-syndrom. Dette er hennes tragiske historie. På skolen så måtte alle sammen ha omvendt regler, fordi Olga ikke hørte så veldig vanlig. YOLO-syndrom er en alvorlig sinnssykdom som angriper den høyre siden av hjernen. Den gir deg en trang til å motgå alle ordre og skilt. Alga kunne ikke ha leker, for den hadde advarslene på baksiden. Så har jeg dette. Hvis du har et skilt hvor det står ikke bruk, og en pistol, og du fester den på den, så er det en sikker dødsfelle. Dere skjønner kanskje nå hvor...